Hei og velkommen. Nå står det 2014 i kalenderen, og Game på TV har holdt på i 5 år. Derfor vil vi ha gjensynsjanuar, eller mimremåneden vi. Og ta en titt på noen av de tingene som vi har sett i de siste årene. Vi har rotet litt i arkivet, følg med og se hva vi fant. Og det å børste hunden kan jo være ganske fint for å trene bevegelighet i armen og... I likhet med mange andre er vi i MPTV veldig glad i dyr. Så først ut er en reportasje om menneskets beste venn. En terapihund jobber alltid sammen med en sykepleier eller en type terapeut. De hjelper for eksempel folk med å øve å snakke tydelig eller trene hvis man trenger fysikalsk hjelp. Eller det kan rett og slett være å få oppleve gleden av å være i nærheten av en hund. Terapihunden vi møtte heter Klara, og for å se hva hun kan, brukte vi oss selv som prøvekaniner. Så kan jeg få snuse litt på deg. Det er litt koselig når du har hodet i fanget ditt, sånn, er det ikke det? Ikke sant? Ja, vi pleier ofte å bruke det når man, etter man har hilst på hunden og sånn, når man skal sitte og kose med hunden og sånn, så pleier vi ofte å la hunden legge hodet i fanget. Sånn at man kan få litt øyekontakt og kikke litt på hunden, og at man kan kose litt med henne og sånne ting. Da kan du egentlig bare børste litt sånn nedover ryggen og ikke alt for hardt, men heller ikke alt for løst. Sånn midt imellom. Og det å børste hunden sånn kan jo være ganske fint for å trene bevegelighet i armen og trene bevegelighet i hånda for å klare å holde i børsten og litt sånn forskjellige ting. Og hunden må jo børstes en gang iblant, og da pleier vi å børste hele hunden, sånn at man på en måte får brukt armen sin på flere måter. Flink jente. Du kan jo for eksempel prøve å snu litt på armen din og børste litt foran på brystet her. Sånn, da ser du, da må du snu armen din på en helt annen måte også. Hvor mange timer i uken trener dere med samme hund? Det går med mange timer i uka til å trene hundene. Mye av treningen foregår jo som en naturlig del av det å ha hund. Samtidig så blir de også da trent i de spesialøvelsene som de må kunne som en terapihund. Det blir de trent i nesten daglig. Så totalt sett så er det vanskelig å sette noe nøyaktig tall, men vi bruker mye tid på å ha et godt samarbeid og lære dem de spesielle tingene som de må kunne. Da får jeg hun til å hoppe opp her, så kommer hun og legger hun seg ved siden av deg her. Da kan du bare stryke på og klappe på. Og sånne ting. Ja, kom til. Sånn, ja, flink jente. Når er det dere bruker sånne øvelser? Sånne øvelser som det her når hunden ligger i seng, bruker vi jo gjerne når en person er sengeliggende og ikke kommer seg opp i stol, ikke orker å gå opp i stol og sånne ting. Så har vi jo da gjerne hunden opp i sengen, som da kan ligge ved siden av personen, og at man da likevel kan få kose, selv om man ikke... orke å være oppreist. Og den kosen man får med hunden, og den nærheten man får gjennom å ta på hunden, er jo veldig, veldig avslappende og veldig behagelig. Hvor er det dette skjer? Det kan jo egentlig skje overalt, men først og fremst er det kanskje på sykehjem, hvor det da er personer som begynner å bli gamle og syke og sånne ting, og som blir sengeliggende. Det vi også kan bruke er at hun ligger sånn inntil på andre typer pasienter, da, som ikke, av en eller annen grunn ikke kan reise seg opp fra seng. Ja. Vi har brukt hunder som hjelper barn med lese-skrivevansker. Vi har hatt hunder som har hjulpet barn med fysiske eller psykiske utviklingshemminger. Vi har jobbet innenfor psykiatri, vi har jobbet innenfor fysisk rehabilitering, innenfor veldig mange ulike brukergrupper egentlig. Er det ting man kan gjøre og trene på ute her? Det er det også. Vi kan blant annet trene på å få hunden til å gå på plass, og da må man si på plass til hunden. Ja. Det kan man også trene på sånn i forhold til å øve seg på å snakke rent og tydelig og snakke høyt og sånne ting. For hvis man sier ordene veldig lavt og utydelig til hunden, så skjønner ikke hunden hva man mener. Nei. Så man må liksom prøve å snakke litt tydelig og uttale litt ord korrekt. Ja. For at hunden skal gjøre det vi ønsker at hunden skal gjøre. Så det er også en fin måte å få trent litt tale på. Kanskje vi skal prøve det da? Så kan du begynne å gå, så kan du si på plass. På plass!
Sånn ja, kjempebra. Jeg må prøve å gå litt til. Hunden egner seg særlig godt for å hjelpe mennesker, for at vi har bodd sammen med hundene i mange tusen år. Og hundene er sånn som oss, de er veldig sosiale og glad i å være sammen med andre. Og de er også glad i å være sammen med oss mennesker og hjelpe oss. Så de ønsker oss å tilbringe tid sammen med oss. Og det vi ser er at vi kan kommunisere, da, vi kan snakke med hundene på en måte som gjør at vi forstår hverandre veldig godt. Og så er det også sånn at hundene er veldig gode å ta på. Det med å kjæle med en hund er jo veldig behagelig. I tillegg så har de visse egenskaper som gjør at vi får brukt oss selv på en annen måte. Vi kan være i aktivitet, ikke sant? Sånn som vi så her, så holdt man på med litt sånn forskjellige øvelser ut. Det gjør at man både må jobbe med forskjellige bevegelser i kroppen sin, og så kanskje må man springe litt, og så må man tenke seg litt om, og så må man snakke på en måte som gjør at hunden forstår de ulike kommandoene. Så hundene er på en måte en veldig sånn god samarbeidspartner da, for oss mennesker. En annen reportasje vi husker veldig godt er da vår reporter Mats ble med Ole Kristian fra Moss på biltur. Ja, nå har vi hjemme på TV her i Moss, og her inne bor det en veldig hyggelig fyr som heter Ole Kristian. Han skal ta oss med til Halden, og hva som skjer der, det får vi sette på. Men først skal vi få se hvordan han stasjer opp. Det er noen biler, tror jeg, men vi får se. God dag, god dag. Det er Mats fra hjemme på TV her. Hyggelig, Ole Kristian her. Hei. Hvordan klarer du å få sånn sveis? Det er... Det her er altså tysk bryllkrem. Mm-hmm. Veldig bra. Den tar jeg... Håret mitt skal være litt fuktig, ikke så veldig mye fuktig. Og så tar jeg altså, rister jeg sånn ordentlig. Og så når jeg er ferdig med den, så bruker jeg denne her. Mm-hmm. Veldig bra greie. Dette er kommet fra Sverige eller Tyskland. Veldig bra greier. Hva hjelper det for egentlig? Det hjelper sånn at jeg får liksom gjort, satt ting på plass. Mm-hmm. Og så bruker jeg hårspray. For å få det siste finishen og siste verket på slutten. Er det noe fra Tyskland, eller? Det her er, ja, også fra Tyskland. Hvor bestiller du via nett, eller har du vært i Tyskland og fått tak i dette her? Dette her har jeg kjøpt i Sverige. Skikkelig stålkamp, folkens. Dette er ikke noe tøys. Så dette gjør du hver gang du skal ut på sånn spesielle oppdrag, da? Ja, sånne spesielle kvelder og musikk og sånt, da. Ja. Ja, er du klar for å bli med til Halden og se hva som skjer der? Oh, ja, jeg er så klar. Ja, men det er bra. Da reiser vi til Halden. Yeah! Kult, ja. Det gleder jeg meg virkelig til. Altså. Bestefaren til kjæresten min, han kommer derfra. Ah. Mm-hmm. Det er bra, vet du. Ja, det er kjempebra. Da er vi klare. Altså, det er bilen din. Det er bilen min, ja. Det var litt av knallert, ass. Ja. Fy søren. Men jeg må spørre deg, var det vanskelig for deg som var Wilhelms å få førerkortet? Det først startet det på Sunnaas, og så tok jeg masse teori og sånt der, og prøver og sånt. Og så etter en god stund så sa de at nå kan du begynne å øvelseskjøre. Så etter det så har jeg øvelseskjørt. Og siste gang jeg var der, så sa de at nå er du klar for å ta billappen. Hvordan reagerte du da? Jeg ble kjempeglad. Jeg begynte å gråte. Ah, ok. Drar du noen damer med den knærheten, eller? Ja, det kommer han på. Det kommer han på. Både og, kanskje? Ja. Hvis det er mye som får drag på damene, og dette må du huske på, gutter. Dere som har kjøret 50-tallstil, det er amerikanske biler. Ikke BMW. Men da er det vel deilig for deg som har bil som kan kjøre opp til Eisen og slippe å ta tog og sånn. Ja. Men du, ja. I stedet for å stå her og prate, ja. Kan ikke vi heller reise en tur til Halden nå, så får vi se hva som skjer? Ja, det gjør vi! Kom, bli med dere, folkens! Hi-hi! Oi, har du hørt det setter, da? Oh.
Ha det! Hey, pretty baby, you're the one for me. I was blind, now I can see. Ja, endelig kommer frem da. Ja, velkommen til Halden. Ja, takk for det. Så hvor skal du guide oss nå da? Nå skal vi guide dere inn til verdens kuleste butikk, som heter Phoenix. Nå vil jeg ha wienerpølser to ganger i brød. Og så en cola. Ja, jeg håper at det blir bra med folk her i dag, da. Ja, for gode bedrever. Ja. Så det... Takk, jeg må jo style meg opp. Hva er det du kjører for noe i dag? I dag kjører jeg den vanlige bilen min, BMW. Ja, det er du fornøyd med. Ja. Det går som kule. Ja. Ja, det er bra, Ole. Men det er hyggelig at du tar deg en tur til Halden, i hvert fall. Ja. Her pleier å skje hver onsdag, da. Hver onsdag? Ja. Drar dit hver onsdag? Ikke alltid, men av og til. Her er det mye fine biler fra 50-60-tallet da. Så da... Er det noen som du ønsker deg, som du ser som du ønsker deg alle med, som du brenner for å ha? Ja, det er en Chevrolet 56 Bel Air. Men den vet jeg ikke om er her i dag, men det er alt mulig forskjellige biler her da. Ja, det er det. Ja. Det er en ordentlig kul van. Det er det, ja. Van er det kalles, ja. Ja. Dette her er en Chevrolet. Chevrolet, ja. Ja. Så det er masse gode lyder her, da. Ja, det hører jeg. Du liker lyden av de bilene, du. Ja. Det er det som er det beste. Morgen, du. Morgen, Ole. Du kjenner de fleste her, kjenner jeg. Ja. Jeg må jo, det er jo det som er moro. Nei, det er nettopp. Det er her det skjer hver eneste onsdag, folkens, så dere får følge med. Ta oss og ring han Trond i Phoenix, så får dere vite hva som skjer. Det var alt for denne gang, men følg med fremover. Vi har mye spennende på gang. Neste uke er vi tilbake med nye høydepunkter. Ha det bra!